Yeah. Thank you. Dette var vondt. Da hadde vondt, ja. Det ble kleint. Ja, det er faktisk litt grann. Rett fra premierefest, begge to. Ja, ja. Yes, hadde rett fra går. Nash. Ja. Har du vært på Nash? Nei. Nei, ingen av dere. Åh, det er forbanna gal. Hei på deg også. Hjertelig velkommen til Bobla. Ny episode, nye muligheter. To sinnssyke gjester har landet i sofaen etter mye om og men. Hva var det der for en åpning? Nei, det får du se på en eller annen episode på Camp Culinaris. Vi liker jo å danse, vet du, ja. Annema. Vi er på... Vi danser, vi har... Kan vi si vi har kor? Ja, ja, vi synger. Jeg tror ikke det er spoiler å si at dere har kor. Nei, vi har kor, ja. Og jeg og en viss idrettsreporter. Vi har en solo. Med visp og sleiv og... Solo og cola og... Nei, nei, det var... Jo, alt samme. Ja, alt samme. Hele bøtteballetten, vet du, ja, Annema. Ja. Nei, men vi shower litt. Ja, det shower litt, ja. Du har for vane å shower litt. Ja, og det er han også, vet du. Ja, det, for det er rett fra premierefest, som sagt. Det lukter gammel moro her. Ja, det kan jeg godt tenke. Mm, ble det fuktig i går? Nei, jeg drikker ikke, vet du. Så for meg ble det jo akkurat det samme. Dette var ukjent for meg, at du ikke drikker. Har du noen gang hørt at det har vært på fulla? Nei, men det er mange jeg ikke har. Hva mener du? Hva mener du? Ja, utdyp. Nei, altså, jeg har ikke nytt, for å si, nytt alkohol på en 25-30 år eller noe. Såpass, ja. Ja. Og så neste spørsmål er liksom, er du alkoholiker? Nei, men jeg krabba et par ganger, og du orker ikke mer. Du krabba et par ganger? Ja. Du har våknet og fyllesjuk, ja, og tenkte, det her gidder jeg for ikke. Ja, jeg har hatt min grøftefyll, og dette for var nok, liksom, ja. Ja. Men jeg har aldri vært på Polet. Det er egentlig litt sånn fun fact av meg da. Ja, du har aldri vært på Polet? Annema har aldri vært på Polet og handlet noen verdens ting. Nei. Du må vise legg på Polet, ikke sant, hvis du går inn der nå? Ja, antageligvis, ja. Visste du det, at hun ikke drakk? Da dere skulle poppe første vinflaska der inne på Camp Culinaris, og du kommer med et glass til Annema, og hun forteller at nei, jeg drikker ikke jeg. Ja, vet du hva? Jeg ble jo litt sjokkert. Fordi bare dialekten hennes høres ut som en som drikker. Ja. Altså, de andre folk høres, de høres ut dritings ut hele egen, så det er bare ok. Jeg har for lenge siden innsett at dette skal bli en sending av de helt sjeldne. Jeg skal prøve å holde styr på kanskje spesielt deg, eller? Er det litt vanskelig å ha regi på deg, Annema? Ja, altså, jeg pleier å si til deg som prøver at er det med deg du som regisserer nå? Ja, er det du? Det er helt sant, jeg pleier å si. Ja. Og du pleier alltid å si, Annema gjør som Annema vil. Ja, sant? Ja. Så... Du må jo komme her og filme. Ja, ja. Kom. Ja. Det kamera altså, det står og sånn... filmer deg hele tiden. Ja, men altså, er litt sånn. Ja. Og det, også, ja, men du kan ikke det, jo da. Men du kan bare klippe det vekk. Ja. Det du er bare statist i dag, du nå. Det er metersvis med teipseil. På god gamle års måten. Ja, og med all respekt, Annema, det er ikke alt du sier som jeg forstår. Så det kan være, sånn som det der, jeg skjønte ingenting. Jo, jeg... Det kan være at jeg av og til ber deg om å gjenta ting. Ja, fordi dialekten din er litt sånn bua. Nei, du får komme på besøk gjerne for å få litt opptak der. Det er derfor de tekster han er med. Det er jo så tydelig at det er en dronning i studio her i dag, og så er det du og jeg som blir statister. En knekt og en prins. Yes, sir. Og det lever vi greit med. Eller ikke knekt og prins, vi er bare tjenere. Ja, det er helt riktig. Vi er bare... Det hersker for tjenere. Hoff, eller hva det er for noe? Hoffnar. Ja, hoffnar, det er oss. Ja, vi skal ta det litt sånn systematisk, i hvert fall. Jeg skal prøve på det, med Camp Culinaris. Men la oss starte med å titte litt på din reality-CV, Annema, for du kom sist i siste mann ut. Ja. Du trakk deg etter et par hundre meter i 71 grader nord. Nei. Det gjorde du! Nei. Og nå prøver du deg igjen. Nei, nå skal du høre. Jeg er siste mann ut. Ja, der kom du sist. Ja, men det var fordi de andre juksa. Ja. Ja. Så da skal du ordne en ny runde med meg. Jeg håper så runde for meg. Skal jeg det? Jeg har ikke autorisasjonen til det. Du kan jo høre med castingen. Du ordner det. Du kan ordne med castingen. Ja. Og den andre er trakk meg ikke, for vet du ordet trakk betyr for noe? Det betyr mange tusen i minus. Trekke. Nei? Nei. Hvis du bruker ordet trekker meg, ja, hva betyr det? Hvis du trekker deg fra et TV-program, så betyr det at du går ut fra det TV-programmet. Ja, og taper penger. Ikke nødvendigvis. Ikke økonomisk... Du må ikke drive angripende. Nei, men jeg er liksom bestemt, vet du. Ja, ja. Hun er på vei til å ta deg. Du må være forsiktig med hva du sier nå. Takk for støtten. Ja. Hvis du bruker ordet «jeg trekker meg», i stedet for at «her må jeg stoppe», ganske mye. Så skill. Ja, nettopp. Ja. Og i denne sammenheng da? Så stoppet jeg fordi at jeg hadde en enorm migrene. Ja. På grunn av noe parfyme. Ja. Ja. Og den er helt reell.
Ja. Så hadde jeg hatt bruket armen, for eksempel, og den hadde hang og slengt, så hadde alle syntes veldig synd på meg. Ja. Og så var det ikke 75 meter, det var 210. Ja, så jeg sa et par hundre meter. Ja, men ja. Der bommet du med 10 meter. Bommet med 10 meter. Så jeg trakk meg ikke. Det ordet trekke, ja. Det er et nei-nei. Ja, okay. Det er fy-fy. Prøv å si det igjen, da. Prøv. Ok, men du forlot altså programmet Sydengren Nord etter et par hundre meter, kom sist i siste minutt, men nå ja. Prøver du altså reality-lykken igjen. Hva tror du folk vil tenke? Nei, det var, altså, de skrev for eksempel at jeg håper du holder lenger ut ja. Enn de der 75 metrene i... Ja. Og det gjør du også. Jeg har sett tre episoder. Du har vært med i alle tre, så det er jo rekord. Gratulerer! Gratulerer. Ja, fantastisk, ja! Hæ? Ja, nå skal ikke vi si et ord, vet du. Nei, jeg skal ikke det. Josef! Yes, sir! Deg har vi sett opp til flere ganger før. Journalist, moromann. Nå har du podcast med Bernt Hulsker, Flymodus. Yes. Sett deg i diverse reality-programmer også før, før du duker opp nå i Camp Culinaris. Ja, jeg var jo første mann ute på 71 grader nord, jeg også. Ja. Så, men jeg varte litt lengre enn 200 meter da. Det ble 4-5 dager. Ja, men jeg tror du fikk noen til å bære sekken for deg. Så, nei, så jeg har vært... Dette er jo min andre runde. Jeg har jo takket litt nei til ting også tidligere. Ja. Men, hvorfor det? Nei, fordi det er liksom, reality er ikke helt min greie, fordi altså, du blir så naken, altså, du får liksom alt, og du har null kontroll og null styring på noe som helst, ja. Og det er litt ubehagelig, altså. Ja. Og 71 grader nå var jo veldig hardt, det å sove ute var jo sjokkerende for meg. Mm. Så altså, jeg følte meg som en sånn papirløs dude som hadde alt i sekken og bare reiste rundt, og gikk som en flyktning, liksom. Så ja. Det var, men Camp Culinaris, det... Det tenkte jeg her, jeg har lyst til å lære meg å lage mat. Det var ryddig, ja, og det har gått ryddig. Fint også nå. En knapp halvt års tid etter at innspillingen er ferdig, så føler du at du har kontroll på. Du er ikke redd for å miste deg selv og kontrollen over Nei, hva du har vært... sagt og hva du har gjort. Vet du hva, det var en fantastisk opplevelse. Dritkult å bli kjent med sånne mennesker som Anne Ma, som er altså, for en dynamitt du dame er her. Altså, mm. Det er en fantastisk cast. Ja. Det koste meg veldig. Dere ble venner? Ja, ja. Du gal. Ikke noe krangling mellom dere to. Det tror jeg de kanskje hadde håpet litt på, de produsentene der, at hvis vi setter opp to så sterke personer... Tror du jeg tør krangling? Altså, Bishan, jeg kan sweet green. Altså, det der... Jeg kødde ikke med hun her. Prøv. Nei, aldri. Prøv, skal jeg se hva som skjer. Liksom. Du ble kastet ut derfra på huvudet og rebba ut. Den huvudet, liksom. Ja. Nei, altså, nei, jeg har bare ja, skryttet han opp. Ja. Vi har hatt det kjempegodt i Danmark. Ja, visst. Vi har danset. I Synkau, og, ja. Ja, det så jo i går jeg danset. Ja, vi har kostet oss. Tærliden, ja. Ja, en trall. Dere kom jo dansen inn her også. Ja. Det var jo hyggelig å se det. Vi må snakke om Camp Culinaris, en innspilling som finner sted og tid i Portør. Lange dager, eller? Herregud. Det var overraskende lange dager. Vi ble jo sjokkerte at det var sånn 12-13 timers vakter. Opp til 13. Ja. Og når vi sier da at og da reiste vi hjem og var med oss Fjordland. Ja. Ja. Dere reiste hjem og... Og var med Fjordland. Var med Fjordland, ja. 4 minutter. Spiste det til middag hver dag, gjerne. Nei, det ble Grandiosa og Fjordland. Ja. Men dere kan ikke lage middag selv. Men i herrens navn, du har stått på kjøkkenet i 12-13 timer. Ja, så skal du prater om. Hæ? Men det er gjerrig at dere ikke får ta med litt hjem og spise det hjemme, da. Tenk å stå og lage de herligste måltider, og så må dere spise nøydere med Grandis. Gunilla spiste jo alt som var der. Gunilla spiste opp med innlefse. Er det mye festing utenom? Nei, men vi koste oss, og vi satt jo, og det som var veldig behagelig og digg, da, det var å ikke ha mobiltelefon. Ja. For da sitter man faktisk og snakker sammen, ja. Og ser hverandre i øya, og liksom sitter rundt, ikke bål, men vi hadde sånn... Ja, flammehavholdt. Ja, sånn flammegreier, og satt vi der og koste oss. Og, lite glass rødvin på noen av dere, Fanta Exotic på deg. Ble Urge og Fanta på oss. Ja, på deg også? Ja. Drikker ikke du heller? Nei, jeg gjør ikke det, altså. Jeg gjør ikke det? Ja. Så dere ble edru-gjengen, satt dere og så på alle de andre som ble helt pasienter og beruset der, da? Nei, jeg drikker jo det alle de andre. Det var jo bare to som var drita deg, var det ikke det? Hvem var det, da? Nei, det er jo Paradise Hotel-boka, da. Det er jo Johannes og... Fikk dere testa den legendariske jacuzzi nå? Camp Culinaris har en ganske velkjent... Det har skjedd mye oppi der. Jeg vil ikke oppi der, men... Klamydia-kokeren, som heter. Ja, klamydia-kokeren. Du var ikke oppi der? Nei. Jeg prøvde å få Anne-Ma oppi der, men
hun gadd ikke. Hun ville ikke. Så. Herregud, vannet hadde jo rent ut. Vannet hadde jo rent ut da. Nei, det hadde det ikke. Men dere bestemmer dere for å velge den svenske Hollywood-fruen Gunilla Persson til å være restaurantsjef. Vi valgte ja, det ingen var ingen valg. Hun valgte det, fordi ja. Hun ville ha en egen bygning. Hun ville ikke bo med oss, hun ville ha en egen bygning. Ja. La oss se litt hvordan det så ut. Ja, kjære tid, altså. Jeg vil ikke bo. Ja. Vi ses senere i kveld, da. Ja, det gjør vi. Ja, det gjør vi. Ok, ja, vi ses senere i kveld. Ja. Ok, da. Hei da. Ok, hvor mange er det? Kan ikke restaurantsjefen være med og vaske litt? Nei. Nei? Nei. Jeg skal gå nå. Jeg kan gå frem som en bra eksempel. Ja, jeg skal gå nå. Hei da. Synes du det var feil? Ja. Hæ? Fordi? Ja, det tykker jeg. Nei, men det er jo klart. Vi er alle sliten. Ja. Ja. Jeg tenker på at vi er jo her i bruk av tid. Da kan jo kanskje du også være med på det. Her? Ja. Nå? Nå, ja. Hva skal jeg gjøre da? Vær med å vaske. Vær med å tørke. Vær med å sette ting på plass. Jeg er sjefen. Sjefer disker ikke, utan det gjør de anställda. Om han vore min anställda, så ut, ut, ut och nästa. Goodbye. Ja, ha det. Var det frustrerende å ha en lat kjøkkensjef? Nei, altså, nei, altså hun var jo i tillegg og ikke i stedet for. Ja. Ja. Mm. Vi må nesten ta det sånn. Altså, vi måtte ja. Hun var jo inne. Altså, diva. Ordet diva. Ja. Ja. Det er, vi altså, tenkte det at vi ble jo ikke så jævla lenge belemret med henne. Nei, men altså, om du søker opp ordet ja. Diva i ja. Ordboka, så ser du bildet av Gunilla. Ja, ja, ja. Ja. Altså, virkelig. Fordi hun ja. Kjørte løpet sitt, og hun bare, jeg skal ha min egen bygning. Ja. Og alle deltaker tolererte det. Ja, ja. Men faen skulle jeg gjøre det. Jeg vil jo være kjøkkensjef ja. Første uka, ja. Og hun bare, nei, jeg skal være det. Ok, ja. Ja, bare, okay da trekker jeg meg rolig tilbake. Ja. Men jeg tenkte, gikk ikke du også innan meg og tenkte at det er jeg som er dronninga her? Nei, jeg er ikke dronning noen plass. Jeg selv ser ikke på meg selv som dronning noen plass. Jeg sier ikke jeg er dronning, du sier jeg er dronning. Ja. Folk på gata sier at du ja, er dronning. Ja, men det betyr ikke at det er det, vet du. Nei, for du er ydmyk. Ja, ja, så bra. Det, det. Ja, det er du. Veldig ydmyk. Ja. Det skal du ha for. Ja. Ydmyk dronning, da. Jeg sier til min mann at når jeg begynner å bli litt sånn, så må du si fra til meg. Ja. Litt sånn oppåsen? Ja, ja, ja. Ja. Nei, da må du si fra. For forløpig så har jeg bare forandret meg i ansiktet på grunn av botoxen. Ja, det er litt botox der, da. Men hjertet er det samme, sier han. Ja, du var veldig... Det må sies, også det å være med hun 24-7. Fantastisk menneske. Det var ikke en dag der vi skjedde oss. Men hvordan var det å stifte bekjennskap til den flikken her? Nei, altså, det går... Altså det var litt klinsj i begynnelsen, litt sånn der, eller sånn, ta og føle litt. Ja, altså, hvem er, altså, først så stiller du deg spørsmålet. Du, jeg sitter jo, hørte jo, men som de sa at hun er ikke sånn som du har sittet jo i norsk, eller svenske Hollywood-fruer. Nei. Fordi at det er litt for mye manus regissert og sånt nå. Så da fremstår jo ikke folk sånn som de virkelig er. Nei. Og det gjorde hun jo heller ikke. Så hun ble godt likt? Ja, det var ikke sånn vi ikke likte henne. Allerede dag to inne på Camp Culinaris så får dere overraskende nyheter. La oss se hva som skjedde. Ser det som Lena har pakket, eller? Jeg tror faen hun drar. Vil du reise hjem? Jeg er jo på vei hjem, liksom. Jeg er jo ganske introvert. Jeg må ærlig innrømme at jeg synes at det er ganske ubehagelig å være rundt folk hele dagen. Vi har stått på mange, mange timer. Og når jeg er sliten, da trenger jeg å trekke meg tilbake og være helt alene. Og her er det veldig lite rom for å være alene. Det blir liksom overload system. Shut down. Og jeg kjenner at det er best for min helse at jeg bare drar hjem. Hvordan opplevde dere dette? Jeg ville sagt det på et annet språk. I was not surprised. Du var ikke det? Nei. Du må jo hylle en tidlig exit også da, når det skal sies. Hæ? Hun kjenner en tidlig exit når hun ser den. Du anerkjenner det hun gjorde her. Og hun må få lov å gjøre akkurat som hun vil. Mm. Uden min kritikk.
tikk. Men ja, absolutt. Ja, ja, ja. Men ja. Skjedde dette sånn som det ser ut som på skjermen? Sa hun ikke ha det til dere? Nei, det gjorde ikke. Var ikke det litt trist? Jo, men det var etter at dere drev og flodde kyllinger og sånn, ute der, så så jeg på henne, for hun var så stille. Ja. Og så spurte jeg henne, hun bare, hei, skal vi være på kjøkkenet hele tiden? Ja. Så sa jeg, ja, det er det du har meldt deg på her. Ja. Så som vi merket litt en sånn vibe at hun var veldig stille da. Så kan jeg godt tenke seg det, liksom mange ville ha sagt at, ja, men hvorfor kom du da? Det kan en godt lure på, men det er faktisk lov å prøve og se hvordan dette går. Mm. Så det synes jeg er helt tilforlatelig. Reality er gøy det, men helsa først. Ja. Ja. Yes, sir. Josef, yes, sir. Du har jo lagd noe av det morsomste vi har sett på norsk TV. Vi spiller Vil du bli tusjonær? Da spiller vi Vil du bli tusjonær. Ok, sjef? Fullfør dette norske uttrykket. Når katten er borte, er det billig kebab på hjørnet. Når katten er borte, danser musene på bordet. Når katten er borte, er hasjprisen høy. Eller er det det, når katten er borte, så er det politiet som har beslaglagt den. Politiet som har beslaglagt den. Hvem av disse er en norsk krigshelt? Er det A, Max Manus? Er det B, Max Mekker? Er det C, Mixmaster? Eller D, Jan-Erik Vold? C. Mixmaster? Ja. Hva tror du Mixmaster gjorde under 2. verdenskrig? Ja, han som lagde en mix. Mixmaster. Ja. Da vet du, det er galskap. Nei, jo. Kan du gi oss mer? Ja, altså, jeg har mer på lager, så det er bare å bestille de som vil ha. Så dette var jo noe som jeg startet med, og som bare så med en gang at det bare funket. At folk, og nå bruker de det her faktisk på voksenopplæringen. Gjør det? Til sånn der humor der. Ja, for det er rett... Hvilken voksenopplæring? Nei, også på skoler for nyankomne innvandrere. Ja. For å lære norsk og sånn, så bruker de til sånn her. Rett til svære står det jo. Ja, og så stopper de liksom før... Før svaret kommer, altså gjettefolk. Så nei, så det har vært... Anuma, du hadde ikke sett dette før? Nei. Hva synes du? Det er jo kjempe... Kjempe... Sånt noen liker jeg. Dundar kan lære norsk her, vet du. Ja, hvis kan han det. Det er en god start. Ja, god start. Og så stopper du, så bare sier Dundar. Ja. Dundar. Altså, de har jo dette her ekte da, i Tyrkia. Ja. Men han sverrer jo rett på alt, han. Ja, vil du bli millionær? Ja, ja. Han sverrer og farmer rett på alt. Men det er jo også glad. Nei, men altså, det er bare kom til å tenke på det siden jeg så. Altså, jeg tror han hadde svart riktig på disse... Her er det jo Max Manus. Hadde du svart riktig her? Ja, Max Manus. Ok. Bra. Anna Uvali, det er veldig imponerende, det du leverer her nå. Sterkt å ta den. Du har vunnet en. Ja, du hadde jo gikk rundt med noen tusenlapper og femlapper, ikke det? Ja, det er ut. Hadde jeg fått penger for det? Ja, ja. Ja, da er jeg åpen. 50 kroner først, altså 100, og så 500, og så 1000. Ja, så gøy da. Tusjonær der, for ikke millionær, men tusjonær. Riktig. Og Anne-Ma, tidligere den vinteren her, så vi jo deg på Gaute-show. Anne-Ma! Anne-Ma gjør som Anne-Ma vil. Ja, jeg gjør vel det. Var det en fin opplevelse? Nei, det var jævla kaldt nede i den kjelleren. Kaldt i kjelleren? Ja, det var veldig kaldt, så var det begge gardiner. Utenom det, ja? Nei, det var jo... Er det ikke min type humor? Nei. Nei? Men visste du hva du skulle være med på? Ikke. Nei. Jeg hadde jo aldri sittet på TV eller noen ting. Nei. Nei, jeg visste han ene var rødhåret. Ja. Så jeg kjente han igjen i sminken. Ja. Og så kom onkel P. Ja. Og jeg visste ikke hvem onkel P var, for jeg kjente han ikke. Og David. Og den andre kameratene, David Mokul. Ja, jeg visste ikke hvem det heller var. Nei. Nei, så visste jeg det at han er jo en av Norges største... Ja, TikToker. Ja. Mm. Så setter du deg ned i den sofaen, fredelig og rolig. Da hadde vi snakket opp. Da, ja, så da visste du at nå skal du bli forkjørt deg litt. Ja da, det går fint. Ja. Ikke lett å være kul. Er det Dunder som har lært deg det greia der, eller? Men nå er Gaute-show nominert til Gullruten. Ja, da var jeg glad for jeg var med. Ja, for du tenker at du skal ha litt av den æren. Ja, du skal all æren. Ja, all æren. Du skal til Bergen og ta imot pris, husker du ikke? Nei, det orker jeg ikke, for du må betale selv. Ja, du må det. Ja. Men du er nominert til to priser, ja. Som en av veldig få i år.
Ja. Hvem andre enn deg er det som er nominert i to Gullruten-priser i år? Ja, Else og Bård Tufte er jo liksom, det er to i hvert fall som har feil. Hvem er de? Hallo, Annema, det hanker inn der. De tre store i norsk TV, ja, ja. Else Kåss Furuseth, Bård Tufte Johansen og Annema Juvali. Ja, ja. Ikke overdriv nå, men jeg hadde jo en i fjor, da, publikumsprisen. Ja, ja. Ikke den er jev. Jo, men da ble jeg ikke invitert til Bergen engang. Nei, for du havna ikke i topp fire der, gjorde du det? Excuse me, jeg var nominert. Ja, ja, men først er det jo 10, og så blir det kuttet ned til 4. Ja, jeg var nominert til det fjerde. Det blir de 4 siste også. Ja, du... Og så er jeg ikke full over. Ja. Ikke ta den. Publikumsprisen. Ja, ja, jeg vet veldig godt hva det er. Det er jo de som driver med dette som tar de ut. Ja. Så selvfølgelig skulle jeg vært i Bergen. Ja, men... Du ga det ikke fordi du måtte betale selv? Nei, nå må du vente litt. Du, jeg... Jeg var jo meint å være på 71 grader nord akkurat da. Ja. Så jeg kunne ikke i all offentlighet stå der på en rød løber. Nei, for det ble spoilet da. Det ble spoiling. Nettopp, ja. Men de kunne ha ringt meg og fortelt det da. Ja, sant. Jeg måtte tenke det ut selv. Ja, enig. Det er dårlig jo. Enig. Ja. I researchen til denne episoden så kom jeg over noe veldig rart, Josef. Oi. La oss se på dette. Og hvor er det du? Nå har du gravd dypt, altså. Det var veldig lett, altså den ligger ute på YouTube, den varianten her. Ja, jeg var jo en tid da, når man prøvde å finne seg selv. Og så endte det med at vi lagde låt, jeg og Aylar. Fullt alvor? Fullt alvor. Det ble en hit. Vi var på hitlistene i Midtøsten. Altså alle andre steder enn Norge. I hvilket land snakker vi? PMC, Iran, Dubai, Emiratene, yes. Barbados. Og så var vi på MTV Tyskland. Barbados i Karibien? Ja, ja, ja. Så den havna på lista der. For det var jo litt sånn latino-bølge. Ja, det var jo en kul låt. Flott, ja. Dere har ikke noen kontakt etter den fantastiske oppvisningen. Jo, altså vi har sånn i ny og ned, godt nyttår og sånn. Nå tror jeg hun bor i statene og sånn. Men det var veldig gøy, og vi koste oss. Du ble litt flau da du så den også. Vet du hva, det er jo litt flaut da. Fordi jeg var jo så dønn seriøs, så trodde jeg var liksom Ricky Martin. Mamma, I don't wanna be one. Og var sånn jævlig sånn sleskete dude. Enrique Iglesias. Ja, ja, med sånn Ferrarier og Lamborghinier i bakgrunnen og sånn. Så det var, en tid som jeg prøver å glemme. Josef, du har jo lagd litt støy i Medie-Norge før. Hvis vi skrur tiden tilbake til 2019, så gjestet du Dagsnytt 18 for å snakke om litt greier rundt humorprisen. Føler jeg at det i hvert fall er på sin plass. Hvis man skal samle Humor-Norge på et sted, så er det greit at man inviterer de fleste. De som er nominert, nødvendigvis ikke alle, men deler av det. Nei, det her klarer jeg ikke, ass. Du må faen holde kjeft, ass. Jeg tror du skal forlate studio, så rydder du opp i det der ute, og så gjør vi ferdig debatten her. Vi kan ikke ha deg sitt banne på lufta. Men du, dere... Ja. Der er døren. Ja, ser du? Første sjansen vi, er forlåtene å være. Vi forsøker å fullføre denne debatten i det den tredje deltakeren forlater studio her. Og så vil jeg heller spørre deg om du ble overrasket over... Det ser veldig dumt ut nå, når man ser det uten den ulven som vi animerte inn, da. Den fordi... klipper vi inn nå. Hvordan er det å være... Komiker med minoritetsbakgrunn. Spør om ulvene! Det er fordeler og ulemper, så... Spør om ulv! Ja, hva kan jeg si? Bare drit og mas så jævlig. Ja, greia er, jeg kan si det sånn, det her ødela veldig mye for meg. Gjorde det? Ja, ja, veldig mye. Jeg har mistet mye, eller sånn jobber og sånn, fordi folk tror at jeg er en useriøs fyr. Ja. Det folk ikke vet er at det her var, vi satt en redaksjon før Satiriks. Det. Satiriks redaksjon, og vi fikk beskjed av NRK om å tulle og sparke oppover. Mm. Så da bare ble jeg invitert dit for å prate om humorprisen. Ja, humorprisen, om at det ikke var noen innvandrere som var invitert dit. Mm. Og da tok jeg den sjansen, for da hadde vi premiere samme uken på Satiriks. Så det ble jo veldig bra for oss, veldig fint PR-stunt, og vi fikk jo liksom, det gikk jo bra, men folk tror, de som ikke så det,
trodde jeg var på ecstasy, for jeg pratet med meg selv. Men det var jo bare et PR-stunt inn mot den nye sesongen dere hadde av NRK Satirik, som kom noen dager senere, ikke sant? Ja, ja. Prosjektlederen sa ja, og ga oss tommel opp, så da gjorde vi det, liksom. Ja, og der, altså, din egen sjef, han backa jo ikke dette. Han sa at det var en tullete opptreden, og ikke avklart med redaksjonssjefen for Satiriks eller meg. Ikke morsomt, dårlig oppførsel mot kolleger. Du fikk i hvert fall blest rundt NRK Satiriks, da. Men litt kjedelig å ikke få backing av egen... Det var vondt. Den satt langt inne, altså. Ja. Jeg må ærlig innrømme å si at det var veldig tungt de dagene. Ja. Fordi jeg fikk jo ikke den backupen jeg trodde jeg skulle få fra ledelsen. Og det var så mye styr, og telefonen ringte hele tiden, og Aftenposten og Dagbladet, alle skulle prate med meg. Og jeg fikk jævlig mye ufine meldinger på inbox. Ja. Og sånn, kommer du hit til landet vårt og skal kødde? Og så det var veldig mye sånn... som jeg synes fortsatt i dag er veldig ubehagelig. Ja, for jeg kan se at du tar deg fremdeles det innover deg. Ja. Så det er jo, så folk tror jo fortsatt at jeg var dopa der. Ja. Så det er jo... Ja, de verste nettrollene fant deg og ville felle deg. Det er deg som begynner på 8-4-6. Vi er i ferd med å runde av dagens lille boble. Anne-Ma, har du noen fornuftige ord du vil avslutte dagens sending med i kamera? Nei, da vil jeg bare si rett og slett til alle mennesker der ute, og dere to, listen and learn.